here in our Bible school. Så Matt en fantastisk evangelist. Matt, he's an amazing evangelist. Som reiser rundt I hele verden. And travels all around the world. Så velkommen, Matt. So you're welcome. Awesome. God morgen. God morgen. Good morning. Jeg snakker litt norsk. Mer og mer. So thank you for having mercy on my English today. Takk for at du har nåde med engelsken min I dag. This is fun because I think I know a lot of you in the room. Dette ganske gøy. Jeg kjenner en del I I'm rommet. preaching to my friends. That's nice. Jeg preker egentlig til vennene mine I dag. That's always fun. Det alltid kjent. Much better than people that are skeptical of you. Det mye bedre enn folk som bare So skeptiske. it's a joy to be here. Det en glede å være her. For those of you that don't know me, my name is Matt King. Og for dere som ikke kjenner meg, And Matt King. I'm married to a beautiful Norwegian Viking princess. Jeg gift med en fantastisk vikingprinsesse. We're from the country that produces the most beautiful women, Norway. Som skaper mest nydelige kvinner. That was a moment of wisdom in my life to marry Elizabeth. Det var visdom I hjertet å gifte meg med Elisabeth. We've been married for about 6.5 years now. Og vi har vært gift I 6,5 år nå. I actually wasn't sure if I was going to be able to come today. Jeg var faktisk ikke sikker om jeg kunne komme her I dag. The reason for that is literally she is about to give birth to twins. Grunnen til at du gravid med tvillinger. I think it's very exciting. I think we're going to be having them probably next week, actually. Jeg tror det faktisk kommer neste uke. So if my phone rings, I might answer it, just so you know. Så om telefonen min ringer, så tar jeg nok den. It's an honor to be here and amongst evangelistic people in Norway. Det et privilegium å være her sammen med evangelistiske folk her I Norge. I want you to know I'm part of a network that's called Europe Shall Be Saved. Jeg også del av et nettverk som heter Europe Shall Be Saved. And the vision of this network is to see 100 million souls won to Jesus in Europe. Og visjonen deres å se 100 millioner mennesker vunnet til Jesus I Europa. And I'm part of the evangelism core team. Og jeg en del av liksom det evangelistiske delen I and denne. I have the privilege of being on that with Stefan Christensen. Og jeg har privilegiet å være der sammen med Stefan Christensen. And we are excited about what's happening amongst the Norwegian evangelists at the moment. Og jeg så glad for det som skjer blant norske evangelister for øyeblikket. And from Sharon we're getting great reports about what you guys are up to. Og vi får høre store oppdateringer fra som skjer her. I just want to encourage you in what you're doing. Det var oppmuntre dere I det dere gjør. It's really important as evangelists and evangelistic people that we come together. Og det veldig viktig at vi som folk som evangelister og tror på evangeliet kommer sammen. And it's really important that we're not just out there on our own. Og det viktig at vi ikke bare der ute alene. We actually come together connected with the body of Christ. Men at vi kommer sammen I Guds kropp. And it's really important that we encourage one another. Og det viktig at vi oppmuntrer hverandre. And I think the more that we do that, the more of the harvest we will see. Og jeg tror jo mer vi gjør det, jo mer av høsten kommer vi til å se. I spoke a little bit, let's just pray actually. La oss starte med Holy det. Spirit, I just want to again welcome you into this place. Eller om vi ønsker deg velkommen her. Lord, I thank you that you're here. Vi takker deg for at du her. And Holy Spirit, we just again welcome you in this place. Og Helligånd, vi bare ønsker deg nok en gang We velkommen. invite your Holy Spirit to minister to us today. Vi inviterer deg til å betjene oss I dag. We ask that you would inspire and transform us. Vi ber om at du skal inspirere oss og forvandle Father, oss. I just pray that fear would fall off us today. Vi bare ber om at frykt skal bare falle I pray av I dag. that there would be any sense of disqualification would fall off us. Altså all følelse av å være ukvalifisert skal bare gå vekk I dag. I just prophesy that today many of you disqualification is just coming off of you. Jeg profeterer I dag at dere som føler ukvalifisert det skal bare forsvinne I dag. Some of you feel disqualified and God is breaking that off of your life. Noen av dere føler dere ukvalifisert og Gud bryter det av livet ditt. So thank you, Holy Spirit, that disqualification is falling off of us. Vi takker deg, Helligånd, for at det å være ukvalifisert Holy forsvinner I dag. Spirit, give us courage right now. Helligånd, gi oss mot And Lord, help us to lift up our eyes and see the nation as you see it.
Og Herre, hjelp oss å løfte øynene og se nasjonen slik du ser det. And help us to lift up our eyes and see Europe as you see it. Og hjelp oss å løfte øynene enda mer og se Europa So slik du Father, ser I det. pray for a clear vision right now. Så jeg ber for en klar visjon i dag. 2020 vision of what you're doing in Europe right now. 2020 syn på det du gjør i Europa i dag. Give us courage. Gi oss mod. Give us focus. Gi oss fokus. Give us vision. Og gi oss visjon. I pray that we be more like Jesus. Og jeg ber om at vi skal være mer And like everyone Jesus. said, Og alle sa Amen. Now I know it's Saturday morning, Og jeg vet det lørdag morgen. but when there are many evangelists present, I expect it to be a little loud in here. Men når det så mange evangelister til stede, så forventer jeg at det litt høylytt i dag. If I preach the gospel, I expect a lot of amens. Så hvis jeg forsyner evangeliet, så forventer jeg mange amen. I actually don't so much want to preach today. Jeg har faktisk ikke lyst til å preke så mye i dag. I talked with Steinar about what I might share in my time. Jeg snakket med Steinar hvor jeg skulle dele med min tid. And we just talked about the idea of maybe me sharing my growth into the call as an evangelist. Vi snakket om hvordan jeg skulle dele min vekst inn i kallet til å være evangelist. I personally feel called as an evangelist before God. Og personlig føler meg kalt til å være evangelist foran Gud. I've not been anointed by Benny Hinn and declared an evangelist. Jeg har ikke blitt salvet av Benny eller anerkjent som evangelist. In my heart, I feel called as an evangelist. Men i mitt hjerte kjenner jeg meg kalt som en evangelist. And I just want to share my journey in growing into that. Og jeg vil bare dele min reise inn i å vokse inn i det der. And also just share a little bit of the things that I've found challenging and the things that I think I do well. Og dele det som jeg synes har vært vanskelig, og det jeg mener det har gått bra. And so honestly, I've been saved since I was 14. Jeg har vært frelst siden jeg var 14 år gammel. I was going to church from about 8 years old. Jeg har gått til kirka siden jeg var 8. And I went with my youth group to a Hillsong Stadium event. Og jeg gikk med ungdomsgruppa til sånne Hillsong And when I was Stadium-event. 14 years old. Jeg var 14 år gammel. Sydney, Australia. I Sydney. Paradise. Det var paradis. You should go there. Du burde dra dit. And I went to this stadium event and someone preached the gospel. Og jeg dro dit og var noen som forkynte evangeliet. And at the end of that message, I realized that I was going to church. Og på slutten av det budskapet innså jeg at jeg gikk til kirka. But I never actually said, Jesus Christ, I give you my life. Men jeg har aldri bekjent Jesus Kristus, jeg gir deg And so mitt liv. I really felt convicted in the meeting. Og jeg følte meg veldig overbevist i And so I møtet. went forward at the end of the meeting and surrendered my life to Så jeg gikk Jesus. fram og overga livet mitt til Jesus. I grew up in a Pentecostal charismatic church. Og jeg vokste opp i en pinsekarismatisk And I menighet. loved church. Og jeg elsket menigheten. If there were 12 meetings at church, I'd be at all 12. Hvis det var 12 møter, så var jeg på alle 12 møtene. Can you believe it? I actually loved church. Jeg elsket And, faktisk møtene and og so menigheten. I grew up in it. Så jeg vokste opp i det. But to be honest with you, I often got labels that you're going to be a pastor one day. Men jeg fikk ofte disse bemerkningene. Du kommer til å bli en pastor en dag. People were being sincere and kind. Folk var jo gode og snille. But they'd say, oh, Matthew, you're going to be a pastor one day. Og de sa, Matt, du kommer til å bli en pastor en dag. And they were right. Og de hadde jo rett. At Bethel Church, I was a pastor for 4 years. I Bethel Church var jeg jo pastor i 4 år. That was not my primary calling. Men det var ikke mitt første kall. And I think what people were seeing was this. Og jeg tror det folk så var egentlig det her. I cared about people. Jeg brydde meg om mennesker. And I was a decent speaker. Og jeg kunne tale. And so because of those two things, Og på grunn av de to tingene, I think people were like, yeah, that's the formula for a great pastor. Og da sa folk, det oppskriften for en god pastor. Cares about people. Bryr seg om mennesker. And is a decent speaker. Og kan tale bra. And so I often, oh, Matt, you're going to pastor one day. Så jeg hørte ofte, Matt, du skal You're være going to pastor en lead a dag. church one day. Du skal lede en menighet en dag. Can I be honest with you today? Kan jeg være ærlig med deg i dag? I really don't want to lead a church right now. Jeg har virkelig ikke lyst til å lede en menighet i dag. And I absolutely admire pastors. Og jeg har så stor respekt for But pastorer. I know that's not my calling. Men jeg vet at det ikke er mitt kall. And so
people were saying, you're going to be a pastor. Så folk sa, du skal bli en And pastor. so the idea of one day being an evangelist, it was not crossing my mind. Så tanken på å være evangelist en dag, det kom ikke i tanken And I'm engang. telling you guys, this went on for years. Og dette her fortsatte i Until årevis. into my 20s. Helt til jeg gikk inn i 20-årene. Even at age like 24, I did not think I was a pastor, an evangelist. Og som 24-åring trodde jeg fortsatt ikke at jeg skulle være en And evangelist. I thought, yeah, everyone's told me I'm going to be a pastor. Fordi alle fortalte meg, du skal bli en pastor. I care about people, therefore I must be a pastor. Jeg bryr meg om mennesker, derfor skal jeg bli en pastor. And anyhow, so I go into those years. Så jeg går inn i disse årene. And the other thing that was convincing me that I was definitely not an evangelist. Og en ting som overbeviste meg om at jeg ikke var en evangelist, I was not leading heaps and heaps of people to Jesus. var fordi jeg ikke ledet mange mennesker til Jesus. I did lead some. Jeg ledet jo noen. But I was not leading like lots and lots of people to Jesus. Men det var ikke så mange mennesker som jeg And ledet til Jesus. can I be honest with you? Jeg var ærlig. I didn't actually feel like I was very good at that. Og jeg følte ikke at jeg var noe særlig god på det. I felt a little bit hopeless at leading people to Jesus. Jeg følte meg litt håpløs på å lede mennesker til Jesus. I remember I was about 15 years old. Jeg husker når jeg var 15 år gammel. And in my city we had what's called a grammar school. Og i byen min så hadde vi det vi kaller for en grammatisk All skole. boys school. En sånn der gutteskole. One of those schools you may have seen. En av de skolene In som dere summer har we hørt. would wear shorts. Så om sommeren så hadde vi sånn And shorts. we'd have to have the socks pulled up to our Og knees. så måtte vi ha sokkene opp And til if we didn't, knærne. we'd get punished. Og hvis vi ikke gjorde det, så So ble I vi was this straffet. all-boys grammar school. Så det der var sånn And I'm a guttegrammatisk Christian, I skole. love Og Jesus. jeg var gutt, jeg elsker Jesus. And none of my friends are Christian Og there. ingen av vennene mine var kristne And der. I knew from the Bible that it was my job to win them for Jesus. Og jeg visste ut ifra Bibelen at det var min jobb å vinne dem for It Jesus. was at least my job to share about Jesus with them. Det var i hvert fall min jobb å dele Jesus med dem. They would tease me. De ville erte meg. They'd joke about me being a Christian. De ville gjøre narr av meg for å være They'd kristen. argue with me about Christianity. Og de kranglet med meg om And kristendommen. I remember they'd say some things certain days. Jeg husker at de sa noen ting på visse And I'd dager. have no idea what to respond with. Og jeg hadde ikke peiling på hva jeg skulle svare. And I remember one day, it was a time where I decided to be a little bit bold with my Og jeg friends. husker det var en dag hvor jeg bestemte meg for å være litt frimodig And med vennene I mine. just read a book that someone had given me. Og jeg leste nettopp en bok som en venn And ga in this meg. book were near-death experiences that people had had. Og i den boka så var det sånn nær døden-opplevelser som mennesker hadde And these hatt. people had written down accounts of having been to heaven, but then actually come back to earth. Og da var det vittnesbyrd om folk som hadde dødd og gått i himmelen og så gått ned igjen. And Og also tilbake. people that had had a type of death experience and even seen hell and come back. Og så var det andre som hadde sånne nær døden-opplevelser og så helvete og Or kom maybe they didn't tilbake. die, but they saw hell. De døde kanskje ikke, men de så And I helvete. read this book, Og jeg and leste I was denne like boken, burning on the inside. og jeg begynte å brenne på And innsiden. so I said to my dad, I said, Dad, can I just come into the office with you this afternoon? Og jeg sa til faren min, kan ikke jeg bare bli med deg på kontoret den And ettermiddagen? I'm about 15 at this age, Og jeg at this er time. rundt 15 år gammel på And so I go into Dad's office and I get to the printer. Og jeg går til kontoret og And kommer I til print printeren. off about 5 visions of heaven. Og jeg printer ut 5 visjoner av himmelen. And then 5 visions of hell. Og 5 visjoner av helvete. And I put them into a booklet. Og jeg laget en liten sånn der And I hefte. write a letter on the front of the booklet. Og jeg skrev et brev frem på boka. Dear friends. Kjære Or it venner. was actually like, well, boys, Vel, gutta boys. you've been teasing me for a long time now. Dere har ertet meg ganske lenge nå. Read this Les dette and decide for yourself. og bestem selv. And if you need to surrender your life to Jesus, Om du trenger å overgi livet here's ditt. a prayer you can pray. Her er en bønn du And kan I be. made about 12 of these booklets. Og jeg laget rundt 12 av disse And I heftene. went to school the next day. Og jeg dro på skolen neste And dag. it was the last class of the day. Og det var siste timen av And dagen. the bell went. Og klokka gikk. And I quickly packed up my books. Og jeg pakket bøkene mine. And then I went out of the classroom Og jeg gikk ut av klasserommet to the entrance, til utgangen, exit. inngangen. And as the boys would come out of class, Og idet guttene kom ut av klasserommet, I'd hand them each a booklet. så ga jeg dem et hefte.
And one by one, I handed about 12 of them a booklet. Og en etter en så ga jeg ut 12 hefter til sammen. King, what is this? Og de sa, King, hva det her for noe? King, what are you giving me? Hva det du gir meg And for I noe? remember one or two of them just put it straight in the bin. Jeg husker en og to av And dem bare rett but i a few søpla. of them read it. Noen av de leste det. I'd love to tell you that there was an avalanche of souls that day. Jeg ønsker å fortelle at alle ble frelst den dagen. Truth is, I don't think any of them got born again. Men sannheten var, jeg tror ikke en av de ble And I født tell på you ny. that story just to illustrate that I really didn't feel confident as an evangelist. Jeg deler det her med deg for å vise at jeg ikke følte meg I selvsikker som en certainly did not evangelist. feel qualified. Jeg følte meg ikke And I kvalifisert. certainly did not feel like, I was great at leading people to Jesus. Og i hvert fall ikke at jeg var flink til å lede folk til Jesus. But I just, over the years after that, I just did what was in front of me. Men årene etter det så bare gjorde jeg det som var I foran took meg. step after step as to what I felt God was calling me to do. Og jeg tok steg etter steg etter Went det to Gud ledet meg til å university, gjøre. Jeg gikk på Did an universitetet. economics degree, Jeg fikk en degree i økonomi. worked as an economist. Jeg jobbet i økonomi. Don't worry about what that is. It'll bore you greatly. Det går til å kjede deg. And then I was working as an economist, and I felt called to go to Bethel Church in California. Og mens jeg jobbet med økonomi så følte jeg meg kalt til å dra til Bethel And Church I i went as a California. student in the School of Ministry. Og jeg var en elev på denne skolen. And after 2 years, I was asked to come on staff as a pastor in the school. Og etter 2 år så ble jeg spurt om å bli pastor i staben på skolen. And Elizabeth and I are married by this stage. Og jeg og Elisabeth, vi And ble gift på dette punktet. Elizabeth thinks she's marrying like a church leader in the future, Og Elisabeth tror at hun gifter seg med en leder i kirken i Probably fremtiden. someone that's probably going to be a pastor. En som mest sannsynlig kommer til å bli en pastor. And then a very significant moment happened in my life. Men så skjedde det noe helt utrolig i mitt I liv. heard that Reinhard Bonnke was going to be in San Francisco. Så hørte jeg at Reinhard Bonnke, han skulle være i San That was Francisco. about 3 hours down the highway. Det var liksom 3 timer And he mot was putting on veien. like a breakfast event. Og han skulle ha sånne frokostevent. Reinhard Bonnke, if you don't know, is one of the greatest evangelists of the last century, for sure. Reinhard Bonnke, han en av de største evangelistene det siste århundre. And Reinhard was speaking at an event down in San Francisco. Og Reinhard, han talte på And dette eventet i San Elizabeth and I Francisco. said, we should drive on the weekend and go to this event. Og jeg og Elisabeth sa, vi må So, kjøre i so helga we og dra på drove dette to San eventet. Francisco, Så vi kjørte ned went to dit. the breakfast, Vi dro på frokosten. and they played some videos of the gospel crusades in Africa. Og de spilte sånne videoer av liksom And korstogene i I Afrika. remember just sitting in my chair. Jeg husker jeg satt i stolen I min, knew that was happening in Africa a little bit, og jeg visste jo at det skjedde litt i but I'd Afrika. never seen videos like that. Men jeg aldri hadde sett And I videoer som just det sat før. there in my chair with tears in my Og eyes. jeg satt bare i stolen min og And I'm like, gråt. what on earth is that? Og jeg sa, hva i That is, hulelse er det der? there's oceans of people there to hear the gospel. Det er et hav av mennesker som hører You actually evangeliet. couldn't see the back of the crowd. Du kunne faktisk ikke se Literally slutten an av ocean of folkemengden. people. Det var et hav av mennesker. And Reinhard just preaching the gospel. Og Reinhard som preker And I remember evangeliet. sitting in my chair just with tears in my Og eyes. jeg husker jeg satt i stolen And bare og something was gråt. going on in my heart that Og det day. var noe som skjedde i hjertet mitt den dagen. And Reinhard, after showing some of these videos, he spoke. Og etter han hadde vist disse videoene, så talte And Reinhard. he just basically did what Reinhard does. Og han gjorde bare det Reinhard gjør. Called us to win souls. Og han kalte oss til å vinne sjeler. Encouraged us to preach the gospel. Oppmuntre oss til å forkynne And evangeliet. I was just absolutely burning on the inside. Og jeg bare fikk en sånn brann på My innsiden. heart, it's hard to describe it. My heart was just burning. Det var vanskelig å forklare, men jeg kan si at hjertet brant. And Reinhard it said at the end of this time, I'm going to pray for everyone that would like that. Og Reinhard sa på slutten at han skulle be for And alle som I was ønsket. like, amen, count me in. Og jeg sa, amen, regn And med so meg. I went forward at the end of the meeting. Så jeg gikk fram på slutten av møtet. And Reinhard just quickly prayed for me. Og han bare ba veldig raskt for No meg. prophetic word. Ikke noe profetisk But just ord. quickly prayed for me. Bare ba veldig But I raskt. felt the power of God in that moment. Men jeg kjente Guds And I kraft i felt det God øyeblikket. speak to me.
big time. Og jeg følte at Gud talte til meg And veldig tydelig. God said to me, preach the gospel all the days of your life. Og jeg hørte Gud sa, forsyn evangeliet alle dagene i ditt Preach liv. the gospel all the days of your life. Forsyn evangeliet alle dagene i And ditt that, liv. I think that moment started to, it began a season in my life that was one of the most important seasons of my entire life. Og den dagen var begynnelsen på den viktigste sesongen i mitt liv. I all of a sudden was dreaming about evangelism. Plutselig begynte jeg å drømme om I was evangelisering. dreaming about the cross of Jesus. Jeg drømte om Jesu And I kors. started to, in my prayer time, all I started to think about was Jesus on the cross. Og i bønnetiden min begynte jeg bare å tenke And I på remember Jesus på korset. just one day in a room in my house, just having a time of prayer and worship with the Lord. Jeg husker når jeg var og ba på rommet i bønn og And lovsang. I had this vision with my eyes closed. Og jeg hadde et syn med øynene mine With lukket. my eyes closed, I just saw Jesus being scourged in Jerusalem. Og jeg så Jesus bare bli pisket i Jerusalem. And seeing him look me in the eyes as he was being scourged, and seeing that was for me. Og jeg kunne se Jesus øyne og se at han gjorde det for And meg. I just started to be undone by specifically the work of the cross. Og jeg bare ble helt ødelagt når jeg så Jesu verk på korset. And then I'm having dreams with evangelists in them all of a sudden. Og så begynner jeg å drømme med evangelister i It's dem. like once every week or two, all of a sudden, I've got Reinhard Bonnke's in my dream. En eller to ganger i uka så drømte jeg om Reinhard Bonke. Daniel Kalender's in my dream. Daniel Kalender var i drømmene And all mine. these evangelists, I'm dreaming a lot about evangelists. Og alle disse evangelistene, jeg drømmer om And I det. had a very powerful dream one particular night with Reinhard Bonnke in it. Og jeg hadde en veldig sterk drøm som And Reinhard then you know Bonke the var other med thing på. that happened? Og vet du det andre som skjedde? This was maybe the weirdest thing that happened. Dette var kanskje det All of a rareste som skjedde. sudden, the evangelists in Bethel Church, Plutselig evangelistene i Bethel I Church, mean people that felt called to be an evangelist, de som følte seg kalt til å all være of a sudden, evangelister, they're like coming to me and wanting to be my friend. plutselig kom de til meg og ville være min venn. And they're talking to me like they're my friend. Og de snakker til meg som om de er min What's venn. going on? Hva er det som skjer? You know, the evangelists want to talk to me. Evangelisten har lyst til å snakke med meg. I'm just being honest with you that it was like a magnet. Og jeg skal være helt ærlig, det var som om jeg var en It magnet. was like I was drawing them and they were drawing me to each other. Og det var som jeg dro dem til meg, og de dro And it was meg just, til dem. I'm just describing this really strange but wonderful season where I felt God was calling me. Det var en veldig rar og nydelig sesong hvor Gud drev og kalte meg. I think at that time, I think I was about 28, 29. Jeg tror på det tidspunktet så var jeg 28-29 år This gammel. is, I mean, at 28, 29, Billy Graham had probably won hundreds of thousands of souls. Når Billy Graham var 28-29, han hadde kanskje vunnet 100 000 I mennesker. think that's pretty late if you ask me. Og for meg så syntes at jeg var But ganske anyhow, sein. another thing that happened was I felt called by God to go to the Reinhard Bonnke School of Evangelism. Så følte jeg meg kalt til å gå på denne Reinhard Bonke School of Evangelism. I remember just praying and I felt like God spoke to me and said, I want you to apply for the School of Evangelism. Mens jeg ba, så skjedde det at Gud sa at jeg skulle søke I å komme på applied. I skolen. remember applying on a Thursday night Jeg husker jeg søkte torsdag kveld. and getting an email so quickly on the Sunday, you're accepted. Så fikk jeg mail samme søndagen at du er I went to akseptert. that School of Evangelism just 4 days. Så jeg dro på denne evangeliseringsskolen i 4 Orlando, dager i Florida, i Orlando. Reinhard was there, Reinhard Bonke along var with der, many great evangelists. sammen med mange store And evangelister. Reinhard just did what he does. Og Reinhard Bonke bare Just gjør det han kan called gjøre. us to win souls. Kalt oss til å vinne sjeler. Called us to preach the gospel every day. Kalt oss til å forkynne evangeliet To hver go dag. to all peoples. Til å gå til alle And mennesker. not just when he was sharing, Ikke bare når han but when delte, other great evangelists were sharing. men også når andre store I'm just evangelister sitting in delte. my chair like this, Jeg bare satt i and stolen I'm min som just dette her, crying. og jeg bare Like, gråt. not every day, but often. Men ikke Just bare hver sitting dag, men there ofte. crying. Like, Satt der og what gråt. he is talking about, I want. Og jeg satt at det han snakker om, What det vil jeg she ha. is talking about, I want Det that. hun snakker om, det vil jeg ha. What they are burning for, I'm burning for that. Det de brenner for, det brenner jeg for. Jeg vil ha My det. heart says I want that. Hjertet mitt sier I jeg vil still ha det. don't feel very Jeg qualified. føler meg faktisk ikke But my fortsatt heart says kvalifisert. I want that. Men hjertet mitt sier jeg vil ha det. Jeg trenger det. Jeg vil gjøre I det. feel pretty small. Jeg føler meg ganske I liten. don't feel very significant. Jeg føler
føler meg ikke ganske I'm unik. certainly not famous. Jeg er faktisk I ikke don't kjent. feel very, very special. Jeg føler meg ikke But spesiell. what they are talking about, I want that. Men det de snakker om, jeg vil That ha was what was det. going on inside. Det var det som skjedde på And innsiden. I remember going out into the car park at the hotel one night. Jeg husker jeg gikk ut på And parkeringsplassen ved hotellet just crying out to God. og begynte å rope ut Saying, til God, Gud. I want to be used like that. Og jeg sa, jeg har lyst til å bli I brukt på want den you to use måten. my life like that. Jeg vil at du skal bruke livet mitt på den måten. And I want to tell you guys, that season probably lasted about 1 to 2 years. Og den sesongen der, det varte i 1 til 2 år. It was just, Det var bare som en eksplosjon. it was just like a wave of calling me to preach the gospel from the Lord. Det var bare Gud som bare kalte meg og And, kalte you meg. know, I wasn't anointed by a great man or woman of God. Og jeg var ikke salvet av en stor mann But eller I kvinne av felt Gud. God calling me, just big time. Jeg kjenner at Gud bare kalte meg And så so sterkt. since then, you know, it's grown and grown. Og siden den dagen har det bare vokst og vokst. I remember preaching in a retirement home in Redding, California. Jeg husker at jeg forsynte på et eldrehjem i Redding i California. In a retirement home, preaching the gospel. I et eldrehjem forsynte evangeliet. Started with 5 people. Startet med 5 Then it mennesker. went to 3 people. Og så ble det 3 And mennesker. then it went to Bob. Og så ble det Bob igjen. Bob. And I remember just me and Bob Jeg husker det var meg og Bob for some weeks in that retirement home. i noen uker på Just dette me and eldrehjemmet. Bob. Meg og Bob. And Bob, I remember one day said this to me. Jeg husker en dag så sa han det her til meg. 90-year-old Bob. En 90 år gamle He Bob. said, Matthew, thank you so much for this. Han sa, Matthew, Thank you tusen for takk for coming and dette. sharing the gospel with me. Takk for at du delte evangeliet med meg. I know there's not many people here. Jeg vet at det ikke er så mange mennesker He her. said, I know there's not many here. Han sa, jeg vet ikke er mange her. One day there will be. Men han sa, en dag kommer det til å være And you det. know, I've preached to one in the retirement home. Så jeg har prekt til en på And eldrehjemmet. now I've also spoken to, I think it was 14,000 in Sweden. Og så har jeg talt til 13-14 000 når jeg var i Sverige. And now I have seen, you know, for me it feels like a lot of people want for Jesus now. Og nå føler jeg at det er faktisk en del mennesker som har vunnet for Jesus But I nå. still, honestly, to be honest with you, I don't really still feel like really qualified. Og helt ærlig med det, så føler jeg meg fortsatt I ukvalifisert. don't feel hugely confident. Jeg føler meg ikke så selvsikker. I do feel called, Men jeg føler meg kalt. but I don't always feel hugely confident. Men ikke så alltid så And I still selvsikker. often preach the gospel in places and feel fear. Og jeg preker fortsatt evangeliet når jeg selv om jeg I føler still frykt. often feel anxiety. Jeg føler meg fortsatt ganske But I nervøs. feel called. Men jeg føler meg kalt. And it has not stopped the call of God. Og Guds kall har enda ikke stoppet. And, you know, I think the strength, I think my greatest strength Jeg tror min største styrke is perhaps my focus and my determination. er kanskje fokuset mitt og bestemmelsen min. That's personally my focus, my strength. Og jeg tror det er mitt styrke. I'm really focused and I'm really determined. Jeg er veldig So fokusert og veldig I'll bestemt. stay the course. Så jeg fortsetter på Even if I'm løpet. preaching to just Bob, Selv om jeg bare I preker will til Bob, stay the course. så fortsetter And jeg på I'll den keep banen. preaching. I would say probably my strength. Og det er kanskje min styrke. And I think evangelists are pretty good at that. Og jeg tror evangelister er ganske flinke til å gjøre det. I remember at the School of Evangelism, I sat across from Reinhard at lunch on the last day. Jeg husker på denne evangeliseringsskolen så satt jeg over And på andre siden av bordet med I remember Reinhard. I was talking with Reinhard just for some minutes. Jeg husker jeg snakket med han et par minutter. Reinhard said this Og han sa det her in his til meg German accent. med sin tyske aksent. He said, "People want to give me titles. Mennesker har lyst til å gi meg titler. I don't care about their titles. Jeg bryr meg ikke om titlene I deres. care about souls." Jeg bryr meg om sjeler. And I feel like that, yeah. Because he was actually saying, like, some people call him an apostle. Han sa det var noen som kalte han And en he's apostel. like, I don't care about titles. Og jeg bryr meg ikke om I titler. care about souls. Jeg bryr meg om sjeler. And I think evangelists and evangelistic people, they're pretty focused. Og jeg tror evangelister, de er ganske fokuserte. I think it's a strength that we have. Jeg tror det er en styrke som vi But I har. think evangelists really struggle with some things.
Jeg tror det noen ting evangelister sliter med And hvis I ikke think de har det. perhaps my greatest struggle has been this. Jeg tror min største kamp If har I vært was det to put in her. a word, it would be discouragement. Og jeg tror hvis jeg sa et ord så ville jeg være motløs. It just comes around the corner pretty consistently. Og det kom ganske ofte. Where I just feel discouraged. Og jeg bare følte meg motløs. It could be something someone said. Det kan ha vært noen som folk har sagt. It could be, you know, I was hoping there'd be 100 people at the meeting and there was only 20. Jeg håpet at det var 100 på møtet, så var det bare 20. It could be I preached the gospel and no one received Jesus. Jeg forkynte evangeliet, men ingen tok imot Jesus. I mean, you just need to go into Bergen sometimes and it's like nobody wants to hear about Jesus. Og noen ganger kan du være her i Bergen, og ingen vil høre på Jesus. It feels like that sometimes. Det kan føles sånn noen ganger, men det er ikke sant. Feel like that some days. Men det føles sånn noen ganger. And I tell you, honestly guys, I get discouraged. Og helt ærlig, jeg blir motløs av og And til. that, I would say it's one of the biggest giants that I've faced as an evangelist. Og jeg tror det er noen av de største kjempene jeg har God, møtt som en I'm doing what evangelist. you called me to do. Gud, jeg gjør det du har But kalt I'm meg til å getting gjøre. discouraged. Men jeg blir motløs. And I'm just going to quickly read from Ezra and I'm almost done. Jeg skal lese her fra Esra, så jeg er snart You can ferdig. turn there with me if you want. You don't have to. Ezra chapter 4. Esra kapittel 4. And Ezra and Zerubbabel are rebuilding the temple in Jerusalem. Og Esra og Zerubbabel, de gjenoppbygger tempelet i Jerusalem. They're doing this great big project that God has called them to. Og de gjør det store prosjektet som Gud har kalt dem til. And then it talks about how the enemies start to come. Og så snakker det om når fienden begynner å komme. Chapter 4 verse 4 it says this. Og i kapittel 4 og vers 4 så sier det dette. Then the people of the land tried to discourage the people of Judah. They troubled them in building and hired counselors against them to frustrate their purpose all the days of Cyrus, king of Persia, even until the reign of Darius, king of Persia. Men de andre folkene som bodde der i landet gjorde Judas folk motløse og skremte dem fra å bygge. De leide rådgivere for å motarbeide dem, slik at de fikk hindre takene deres så lenge perserkongen Kyros levde. The opponents tried to discourage the children of Israel. Fienden prøvde å gjøre israelittene And motløse frustrate their purpose. og frustrere hensikten deres. But can I tell you, even though I have that go on in my life all the time, Kan jeg dele med dere når jeg har opplevd dette her ofte i mitt liv? I've stayed true to what I feel God has called me to do. Så har jeg holdt meg sann til det jeg føler Gud har kalt meg til å gjøre. I've tried not to reach for any title that anyone's given me. Jeg har aldri prøvd å få en titel som noen har gitt meg. I don't even reach for, well, I've been prayed for by Bill Johnson or Benny Hinn, Og jeg strekker meg ikke etter at jeg har blitt bedt av Bill Johnson eller Benny Hinn. I've been to the Bonky School of Evangelism. Eller at jeg har vært på Reinhardt sin I don't reach for evangeliseringsskole. those things so much. Det er ikke de tingene det handler om. I reach for the fact I know I'm called. Men jeg strekker meg etter at And det I handler om at jeg er remind kalt. myself of my purpose. Og jeg minner meg I selv om remind hensikten myself min, of my call. om kallet mitt. I open my journal and read what God said in 2014. Jeg åpner notatboka mi og leser hva han I skrev i open my 2014. journal and I read what God spoke to me when I was in Florida at the school. Så leser jeg fra notatboka når jeg var i Florida And på I skolen. remember what God has said. Og jeg minnes om det And I Gud har remember sagt. the dreams that He gave me. Og jeg minnes de And drømmene I han har gitt remember what meg. He said to me in that time in my bedroom when I was in prayer. Og jeg husker det han talte til And meg når even jeg var på though I soverom feel og ba. really discouraged, Og selv om jeg føler meg veldig motløs, even though I have seasons of discouragement, selv om jeg har sesonger hvor jeg I blir will motløs, keep going because I know He called me. så skal jeg fortsette å gå fordi jeg And vet even han har though, kalt even meg. to this day, I do not feel incredibly important and significant. Selv til denne dag så føler jeg ikke meg noe And I viktig don't feel eller noe, incredibly qualified. og jeg føler meg ikke så But I kvalifisert. know He called me. Men jeg vet at jeg er kalt. I have the fear of the Lord about it. Jeg har Guds frykt over dette. I fear God in this matter. Jeg frykter Gud And I over won't denne stop saken. because I know He called me. Og jeg vil ikke stoppe fordi jeg vet han har kalt meg. Amen. If you want to give your life to Jesus, come to the front. Hvis du vil gi livet til Jesus, kom fra deg. I just want to pray for you and then I'm going to give it back to Steinar. La meg be for deg, så skal vi Why don't you just turn your attention to God? bare gi fokuset til Jesus. Father, I thank you
that a call doesn't come from a man or woman, it comes from you. Jeg takker deg, Herre, for at kall kommer ikke fra mennesker, Lord, men I det kommer thank fra you deg. that you're the one that calls. Du den som kaller. You're the one that summons. Du den som kaller oss. Lord, you called Gideon. Du kalte Gideon. You called David. Du kalte You called David. the Apostle Paul. Du kalte apostelen And I Paulus. thank you that you're calling us. Og jeg takker at du kaller oss. Father, I pray that we'd stay true to the call all the days of our life. Jeg ber om at vi skal være trofaste til And kallet Father, hele even livet. those in the room today that maybe feel discouraged, Og jeg ber for de som føler seg motløse i I dag. pray that they would feel reminded of your call. Jeg ber om at de skal bli påminnet om ditt kall. I declare the remembrance of the call in Jesus' name. Jeg ber om at de blir minnet om kallet i Jesu navn. Help us to stay faithful to the call. Hjelp oss å være trofaste til kallet. We need you. Vi trenger deg. Give us courage. Gi oss mot. Give us perseverance. Gi oss utholdenhet, jeg ber. In Jesus' name. I Jesu navn. Amen. Amen. Thank you so much, guys. Tusen takk, folkens. Thank you so much, Matt. That was a great word. Dere oppmuntret? Jeg tror det var viktig og so important, Matt, that you talk about the struggles also. So important. Jeg tror det så mange av oss som det er jo sånn med mange mennesker at vi konkurrerer med hverandre. Man sammenligner seg med hverandre. Og min opplevelse er at med evangelister så er det i alle fall ikke mindre av det. Kanskje mer. Og jeg tror det er så viktig at når vi samles sånn som her, at vi er åpne og ærlige med den biten. Det er Gud som kaller det, han som kvalifiserer. Først som sønner og døtre, fordi han døde for oss. Men så gjennom kallet, det kallet han gir hver enkelt. Og dette er ikke en evangelistkonkurranse. Så oppfordrer dere ikke overdriv tall eller prøve å booste opp deres ministry. Vi følger Jesus, og så følger vi det han kaller oss til, og den sier til oss. So thank you so much, man. Really good. Yes, nå skal vi snart ha en pause, men dette er jo en nasjonal samling. Så da lurer jeg litt på hvor det er folk fra. Så er det noen mennesker her som er kommet fra det kalde nord. Er det noen fra nord? Ja, det er noen fra nord her. Oi. Er det noen fra... Yes. Helt spesifikt, jeg vet jo det er Mo i Rana her. Jeg vet det er Mo i Rana. Levanger. Ja, Levanger er jo sånn halvveis nord. Er det noen flere fra Midt-Norge? Yes. Mahlet fra Levanger også. Så er det noen fra Levanger. Er det noen her fra Sørlandet? Sørlandet. Kjell, vet du. Hva var det du kaller Sørlandet? Fremtidens landsdel. Fremtidens landsdel, amen. Er det noen som kommer fra Østlandet? Som er her? Yes. Det er Oslo. Oslo. Er det noen som kommer fra utenfor Bergen? På Vestlandet? Opp med den. En del folk. Veldig bra. Er det noen som kommer fra Bergen, da? Nydelig. Jeg vil oppfordre dere til, og når vi tar en pause nå, og prøve å finne folk som du ikke kjenner, og bli kjent med dem. Og en del av hensikten med denne dagen er å koble oss sammen. Nettverket. Og det skjer først og fremst gjennom relasjon. Så hvis vi blir kjent med hverandre, snakker med hverandre, så skaper det en enhet. Og vi får høre mer av hva Gud holder på med rundt omkring. Så da tar vi en pause frem til, og vi faktisk før tiden, dette er nesten skummelt. Jeg har lagt inn for mye buffer.